Februar ble nok en god måned for norske aksjer, og det ser vi ved å se på chartet for hovedindeksen her. Den viser at det var en oppgang på hele 3,6% i februar, og det er bra. Følger altså opp januar, som også var en sterk måned, og hittil i år så er børsen opp over 8%. Hvis vi så ser på de aksjene som bidro aller mest til oppgangen i februar, ja, da finner vi sjømatselskapet Mowi, det er gamle Marine Harvest, DNB, Schibsted og Telenor. Og det som er litt interessant denne gangen er at hvis vi ser på de aksjene som bidro til å trekke indeksen ned, så finner vi også sjømatselskaper som Lerøy Seafood og SalMar. Så det er tydelig at investorene er litt mer kritiske til sjømatsektoren nå enn det de har vært tidligere, hvor vi har sett at alt har steget. Så over til hvilke aksjer dere som handler via aksjehandelsløsningen til DNB i nettomobilbanken har handlet aller mest. Og på listen der så finner vi Norwegian, Equinor og Nel. Norwegian og Nel husker vi fra forrige måned, den var også på topplisten da, og disse aksjene har det vært mye handel i siste perioden. Aker BP er denne måneden blitt byttet ut med Equinor, som selvfølgelig nyter godt av at oljeprisen er på vei opp mot 70 dollar fatet. Sist men ikke minst så kan vi minne om at vi inviterer til markedsoppdatering der vi går grundig gjennom markedssynet vårt. Det skjer neste torsdag, det er 7. mars, da har du også muligheten til å stille spørsmål til våre analytikere underveis. Det var det hele. Håper vi ses.